Der åtte Vestpol kongen til litt over to i odds, tett fulgt av en rei med kongen. Vi har sju hester bak bilen på denne flotte kaldblodsdagen. Og her kommer de når vi har 100 meter igjen til start. Bilen slipper i veifeltet innvendig, nummer 1 Reime Kongen. Utenfra så kommer 6 Lykke Cornelius, lenger ut i banen 7 Gikring Leodin, lenger ut nummer 8 Vestpol Kongen, deretter 3 Valle Hugo, 4 Førland Storåg, avslutter nummer 5 Bragevind. Nummer 1 Reime Kongen har tatt hånd om teten inn i den første svingen ned i ryggen med 6 Lykke Cornelius. Fremst i hans spor sitter 7 Gikring Leodin. Tredje innvendig 3 Valle Hugo, utvendig andre par 8 Vestpol Kongen, fulgt av nummer 4 Førland Stor og nummer 5 Bragevind. Et samlet felt ut på den første siden hvor en Reime Kongen og Jan Roar Mjølnerud er i førersetet. Nummer 6 Lykke Cornelius perfekt til i lederyggen. Går nummer 1 Reime Kongen opp til første 500 meter. Tempo er 1.30,5. Pent og pyntlig. Nummer 1 Reime Kongen som leder han en lengde foran 7 Gikling Leodin i rygg på lederen 6 Lykke Cornelius. Andre par utvendig 8 Vestpol Kongen. Tredje innvendig, nummer 3 Valle Hugo, liten luke nå ned til 4 Førland Stor, fullt av 5 Bragevind. Ledende nummer 1 Reime Kongen. Ole Johan Ertnes eier Reime Kongen, mannen som også eide Vintilla, som vi skal hedre senere i dag i Vintilla Trave. Her kommer han opp til ny passering. Nummer 1, Reime Kongen. Borko, din sønnen, passerer nå første 1000 på kilometertiden. 1.29,8. Har 1000 meter igjen å trave da. Nummer 1, Reime Kongen. Jan Roar Mjølnerud. En lengde ned til nummer 7, Gikling Leodin, som så går ned i lederyggen. Tredje innvendig, nummer 6, Lykke Cornelius. Avventer i anspor i Rotte Vestpol Kongen. Deretter innvendig, fjerde nummer 3, Valle Hugo, par lengder foran 4, Førland Stor. Nummer 5, Bragevind sliter. Da angriper nummer 8 Vestpol Kongen mot den siste borte langsiden, skyter fart mot ledende nummer 1 Reime Kongen 700 meter fra mål. Der nummer 7 Gikring Leodin sitter i rygg på lederen, 6 Lykke Cornelius må slippe litt med bak den er 3 Valle Hugo. Kraftig massasje nå fra nummer 8 Vestpol Kongen ned til innvendige nummer 1 Reime Kongen, og i stor fart er 8 Vestpol Kongen i tet. 8 Vestpol Kongen som leder foran 1 Reime Kongen opp mot den siste svingen. Vi har en 500 meter nå på 1.25,6 med som tredje nummer 7, Gikring Leodin, langt ned til 6, Lykke Cornelius, 3, Valle Hugo. Gjennom den siste svingen fortsatt med nummer 8, Vestpol Kongen. Følger i ryggen, gjør nummer 1, Reime Kongen. Like bak følger også nummer 7, Gikring Leodin. Disse tre kommer her i utgangen av svingen, og Kjonsland har mer å kjøre med. 8, Vestpol Kongen rykker litt igjen, får en halvannen lengde, men nummer 1, Reime Kongen nekter å gi seg og kommer tilbake, angriper inn på oppløpet. Innvendig nummer 8, Vestpol Kongen. Halvannen lengde foran nummer 1, Reime Kongen. Tredjeplassen går til 7, Gikring Leodin sannsynligvis. Side om side. 8 Vestpol Kongen og nummer 1 Reime Kongen. 8 eller 1 Mjølnerød fester grepet. 1 Reime Kongen vinner trøsten til Biri oppdretningsløp her i det første løpet. Foran 8 Vestpol Kongen og nummer 7 Gikling Leodin.